God kveld, jeg Torleif Haugeseth, og nå skal jeg ta med dykkene på en reise på dette helt spesielle utopiet på Grong videregående skole. Dette området er et samlingspunkt for over 15 unike arter. I flere ti år har disse forskjellige menneskeartene utviklet seg og etablert seg, og nå lever de her i sitt naturlige habitat. Her har vi ferskisene. Denne arten er flokkdyr, der de går i store klynger for å ikke vise seg som enkeltindivid. Og de bor i sitt naturlige habitat på klasserommet. De aller modigaste ferskisene sitter faktisk i kantina og eter føde. Skal du filme nå? Oi, se, der har vi en Torstein! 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 Han er for oss! Torstein! Nå har vi vært så heldige at vi har funnet en ferskis som står alene og drikk. Se hvor utrykker han er. Bakkrysten! Disse skapningene har også litt flokkdyr i seg, men det ser man bare ved i spesielle situasjoner. I hovedsak er det som et rovdyr, og den er den såkalte alfarasen på bygget. Ryssen kan være en skummel art, og den har i århundre jakta på ferskisar, særlig hvis de blir trua. Nå må de kan følge med, for nå skal jeg prøve å nærme meg en av russen. Film nå! Som sagt, russen er en veldig farlig rase. Han må ikke nærme seg det. Alle artene vi har tatt for oss her i kveld er bare et lite utvalg av alle artene som finnes på denne skolen. Jeg vil først takke deg... Nå får jeg ikke det der gulvet er nyvasket! Takk for meg. Jeg er Torleif Haugseth.